Drømmer du om det gode livet ved sjøkanten? Da har vi noen muligheter av de sjeldne, beliggende ca. 30 meter fra sjøen på Aspøya. Her selges det nå en unik fritidseiendom i Bøyfoten. Her kan vi nevne medfølgende båt, mulighet for båtplass, ca. 200 kvadratmeter med terrasser, medfølgende jacuzzi og utsikt fra en annen verden. Innendørs finner vi en lekker stue med karnapp, nydelig utsikt, peisovn og god plass til spisestue. Det meste av inventar, møbler og utstyr medfølger i handelen. Det pene kjøkkenet har fossinnredning og medfølgende hvitevarer. Badet kan by på egen vaskeromsavdeling bak skyvedøret og dusjkabinett. Det er totalt tre soverom, og hovedsoverommet har praktisk garderobeskap og egen utgang til terrassen. Hall og vindfang er flislagt med varmekabler. Det medfølger også arbeidsbod, veksthus og et flott solskjermet uteområde som nærmest blir ei egen hagestue. Her kan man virkelig nyte gode liv med utepeis, jacuzzi, båtliv, nydelig utsikt og ikke minst trappenedgang til din egen bade- og solplass. Nå eiendommen bør rett og slett skjes. Velkommen til visning. Vil du vite mer om eiendommen, ta kontakt med meg. På telefon 454 99060 eller på anbjorn.ulset@dnbeiendom.no.